og hun. Ja, det er jo ofte sånn. Men jeg snakker om med og uten tut. Nei, jeg snakker om en kabel som har sånn han og hun i endene. Jeg skulle egentlig ha en han, men hadde altså da en han-hun. Og da tok jeg med ledningen i butikken, for dette trodde jeg var noe vanskelig å forklare. Mannen sendte meg opp i andre etasjen på verkstedet. Jeg synte fram kabelen og forklarte hva jeg ville ha. Og hadde jeg bare pinnhille på den der kabelen. For mannen som hjelpte meg der, han tok han med. Og etter kort stund kom han tilbake og sa det ble 30 kroner. Og han hadde bare med én kabel. Og nå var kabelen min han. Nå mangler jeg han-hun. Gud, for ei æla. Jeg får ta med kabelen og gå til neste butikk. Da skal jeg jakke pinnhaller på han, så ikke noen nøye legger den en gang til.